Ja, jeg skal vise hvordan vi kan lage et litt vognhjul med å bruke SketchUp. Så vi bare klikker New her, og så sletter vi den typen der, og går på Windows modellinfo units og velger centimeter. Kan være greit å bruke centimeter. Så drar vi et rektangel som skal bli ekert her, og dimensjonene her er ikke så nøye. Vi bare velger en lengde på cirka rundt 60 cm skup, og så zoomer inn litt her, og så bruker vi push-hjulet. Drar ned, vi kan ta rundt 10 cm der. Og så skyver vi inn litt og får en bredde på 2-3 cm skulle holde der. Vi kan sjekke med målbåndet her. Se hvor mye vi har der. Vi har 2,29. Vi kan lage den litt tykkere. Trekke ut litt. Så bruker vi ark og lager en bue her. Bare trykker ned på den blå aksen litt der, og gjør tilsvarende på nede her. Men for å få det symmetrisk her, så kan vi bare føre musa over på den der vi begynte sist, og så bare trekke ned litt sånn uten å klikke med musa, bare så ser vi på en sånn stiplet markering der. Bare klikker vi der, og tilsvarende her. Trekker opp litt på den blå aksen, og bruker push-hjulet. Skyver inn. Dermed så har vi en ekert vi kan bruke der. Vi må gjerne ha den i senter her, så vi bare velger select og klikker 3 ganger raskt, så får vi velge select alt der, og så bruker vi move, og så finner vi senter her. Bare fører musa over på toppen her og finner senter. Der ser vi har senter der. Midpoint. Og så bare fører vi musa ned og ut til siden der. Og der finner vi også midpoint. Og så trekker tilbake vi det. Dermed så kan vi klikke der, og så dra det og smette det på plass i origin der. Så vil vi ha den litt ut fra origin. Vi skal ha plass for nav her, så vi må føre den ut. Her ser vi at vi har en grønn akse der, så vi skal føre den ut med den grønne aksen. Så for å finne den, så skal vi klikke, eller vi har valgt move-hjulet, så da kan vi holde nede, eller trykke og slippe opp en høyre piltast. Og hvis vi nå fører musa, så ser vi får en striplet linje. Da har vi riktig akse der. Hvis vi trykker og slipper opp venstre piltast på tastaturet, da fikk vi den, da fikk vi den grønne. Og den høyre, det var den på den røde, så det er altså den venstre piltasten. Da har vi riktig akse. Og da kan vi bare klikke på den, og så bare føre den ut på den grønne aksen der. Bare føre den ut litt der. Og så velger vi rotate. Plasserer den i origin, og så trykker og slipper opp kontrolltasten. Fører ut litt der, og så roterer vi litt. Skriver vi 30, trykker enter. 30 grader blir det, og så skriver vi 11 ganger. 11 ganger 3 og trykker enter. Så fikk vi 12 ekerter til sammen. Og da lager vi en sirkel fra origin her, og så ut til innsiden på ekertene.
Og lager en sirkel for hullet for akslinga. Og en til sirkel ut til ytterkanten på ektene her. Og enda en sirkel som blir tjukkelsen på felgen. Så bare velger vi select-tullet og klikker på akslinga, på hullet for akslinga der, og trykker delete på tastaturet. Klikker her mellom ektene og trykker delete på tastaturet. Og dermed så sitter vi igjen med det som vi skal ha da. Og da bruker vi push-tullet igjen, og så trekker vi bare opp. Og likedan for navet, og roterer og gjør likedan på andre siden. Trykker ned litt der, og likedan for navet. Så kan vi lage en offset her for fordringa. Bare trekker ut litt der, og bruker push igjen, og trekker opp litt der. Roterer og gjør likedan på andre siden. Offset. Push. Og vi kan vi må ha et stålbånd rundt her, rundt felgen her, så vi lager en offset her også. Denne offseten kan vi da dra utover. Bare lage en offset der, ut en halv centimeter skulle holde. Roterer vi og bruker push og trekker opp. Ja, vi må få det på samme, vi lager den like bred som følgen. Sånn, ja. Og vi kan legge på et tekstur også, bruke metalltekstur her. Ja, det skulle passe, og på kanten her. Ja, vi må også legge tekstur på fordringene. Og vi legger tekstur på, ja, dette er trevegg, så her velger vi et tre-tekstur i det. Kan vi bare holde nede skift mens vi klikker, så får vi lagt teksturet på alt. Ja, det skulle vel være et brukbart hjul. Ja, det skulle jo vært bolter her, gjennomgangsbolter her for stålbåndet her rundt felgen, men det gjør vi ikke nå. Det går jo selvfølgelig an å gjøre. Men nå er jo dette liggende her. Vi kan jo lage vogner mens vi holder på her. Vi kan jo lage en liten hestevogn mens vi holder på her, så vi bare roterer hjulet, så at det blir stående. Så vi velger select, tullet, velger alt her, og så bruker vi rotate tullet, og bare roterer det. Ja, nå kan det være greit at vi plasserer aksene riktig, men vi kan først lage en aksling
på hjulet her, så kan vi bruke akslingen som utgangspunkt for å sette aksene. Så vi bare zoomer inn litt her og trykker en line over her, så får vi en overflate. Vi kan slette den linja der, og så bruker vi push og trekker ut litt. For å sette aksene så går vi på Tools og Axis. Så må vi finne midtpointet her, og bare fører vi musa ut til kantene her. Uten å klikke, bare føre den ut sånn. Og dermed så finner vi senter der. Der er senter. Og så velger vi den røde aksen her, og bare fører ut. Bare fører den ut på, ja, vi kan snu, og så bare klikke exit, så kommer vi tilbake. Ja, der. Og så den grønne, ja, vi kan ta den grønne ned dit. Dermed så har vi fått satt aksene i SketchUp, altså aksene i SketchUp, så at det passer med modellen vår. Da kan vi bare ja, vi kan bare slette den akslingen der nå. Og så velger vi hele hjulet her nå. Bare drar et seleksjonsrektangel og velger alt her, og så klikker vi move, og så trykker og slipper opp kontrolltasten. Og så bare drar vi ut en kopi her. Og nå kan vi lage den akslingen da. Vi bare zoomer inn her litt og lager en linje over her. Så får vi en overflate vi kan bruke. Vi kan slette den linja der nå, og så bruker vi push. Bare trykker ut. Ja, den ble hul, den akslingen der nå, men vi bare trykker en ny linje over. Bare slette den, og så kan vi pushe ut litt her også. Sånn, ja. Og da må vi føre den litt lenger ut da. Så vi bare trekker den helt ut. Der kom den ut der. Sånn. Der fikk vi en hjuleaksling vi kan bruke for å lage en gang. Det ble litt lenger her, men vi kan bare skyve tilbake. Sånn. Lager vi lagerbooker da. Klikker rektangel, bare drar et rektangel her. Bruker push. Og ja, det skulle være nok. Ja. Velger vi alt her nå, og så høyreklikker og velger make group. Og så bruker vi move-verktøyet og flytter det. Ja. Vi kan flytte den litt. Ja, vi må lage den litt større, den ble litt liten den.
Bare dobbeltklikke på den, og så bruke push. Lager den litt større. Rotere litt der. Exit. Ja, rotere litt mer. Exit. Og så lager vi en liten innsparing her, så vi klikker line. Så lager vi en, sånn omtrent. Og ned sånn. Og tilsvarende på andre siden. Bruker vi push. Bare pushe bort. Så kan vi bruke en ark for å lage en litt avrundet her. Jeg bruker push. Bare pushe bort. Ja, den ble ikke helt fin, den dagboken der, men det er i hvert fall i prinsippet hvordan man skal forme en sånn dagbok. Så bare kopierer vi den, velger selektoren, og så klikker move, og trykker og slipper opp kontrolltast. Og da kan vi bare trekke ut på aksjen. Ja, vi kan lage den. Ja, den var litt. Den ble litt tynn der i toppen der, så vi kan pushe den litt ned der. Ja. Så vi kan justere, vi kan flytte den litt bort der. Sånn. Så bare tegner vi et rektangel over her. Og bruker push. Trekker opp litt der. Dette blir bunnen i vogna. Bruker push her. Snur vogna. Og trekker ut litt der også. Så bruker vi offset-tulet. Trekker inn litt. Og bruker push. Og bruker push og trekker ut. Trekker opp sidene. Dermed så fikk vi en vogn. Ja. Vi kan legge på et teksture på kassen også. Og bruke den kanskje. Bare trykke og holde nede skift. Klikken, så får vi lage teksture på alt. Ja, det ble jo en artig liten vogn.
Det skulle jo vært en shaker her. Dette er jo en hestevogn, så det skulle vært shaker, men jeg lager ikke den nå. Men jeg kan vise i prinsippet hvordan man kan lage shaker der. Jeg kan bare lage et rektangel her. Ja, jeg kan kanskje snu litt her. Skal vi se. Sånn, ja. Bruker push. Bare trykke ut litt sånn. Så har vi et emne vi kan bruke. Så kan vi bare bruke en ark, og så forme det med en ark. Da. Så kan vi bare bruke select, så selekte det, holde nede skift, og så velge den andre også. Så bruker move, trykke kontroll og slippe opp igjen. Og så kan vi bare da flytte den ut sånn. Kan bare trekke en linje over der her. Og likedan trekke en linje over her. Og da kan vi bare ta bort emnet da. Sånn, ja, der fikk vi. Dette kan jo være et emne til å lage en shaker. Men det var i hvert fall sånn i prinsippet hvordan man kan gjøre det. Okay, thank you for watching. Good luck.